Velkommen til Gympoddens challenge. I dag så står vi på Voss. Vi har kledd på oss noen nydelige frekke drakter. Og vi står rett fremom en vindtunnel på Vossvind. Og kanskje dere, Kara, dere som profesjonelle, kan forklare oss og våre seere hva vi skal gjennom her I dag. Ja, ikke bare skal dere fly I vindtunnel, men vi har også en real utfordring mot dere. Okay. Så dere får konkurrere mot hverandre. Det jeg foreslår, det at vi går inn I tunnelen, og så viser vi hva som skal bli gjort. Ja. Og så tar vi med dere inn etterpå, og så gønner vi på. Okay. Ja? Lykke til. Alright. Konge, lykke til, Gita. Ja, selv takk. Det det verste! Men nu, det så sykt, for du har ikke prøvd det før. Du har ikke prøvd det før, og det ser så lett ut, men det faktisk veldig vanskelig. Og at de klarer det her. Det så smooth når de går ut. Alt for smooth! Søkker hvor flink dere, og det kanskje mest imponert over, hvor smooth dere går inn og ut. Ja, vi har bommet en del ganger, ja. Så det litt presisjonstrening. Ja, jeg tenker vi kjører 5 minutter oppvarming, ja. Ja. Og så kjører vi game over der etter. Ja. Ja. Gleder meg som en liten unge her. Da har vi varmet opp, og vi klare til dyst. Først en stavekonkurranse. Gutta gjør seg klar, de skal vise oss hvordan konkurransen skal utføres. De skal da touch og stav gympodden I sin helhet. Ja. G. I. M. Det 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 kjapt. Full kontroll. Nå det deres tur, da. Ja. Game on. Yeah.
Yes, da det vår tur, så skal vi inn og konkurrere. Se hvem av oss som raskest. Hvem raskest? Lykke til! Klar? Ja. Ferdig flydd, og Fredrik, hvordan var det? Det var kjempeartig. Så må jo jeg gratulere deg med seieren. Du klarte jo din stavekonkurransen litt kjappere enn meg. Jeg prøvde jo å svømme det på et tidspunkt. Det blir litt sånn, du litt stresset, og du prøver å nå fram, og så... Ja, så ble det noe svømmetakk. Men igjen, takk for at dere tok godt vare på oss. Jeg føler at dere har full kontroll. Vi holder jo til her på Voss. Så har man lyst til å prøve selv, så det bare å gå inn på vossvind.no eller sjekke oss ut på sosiale medier. Ja. Vi kan helt sikkert linke opp under videoen her. Ja. Og ikke være genert, det bare å ta kontakt med gutta her, så får dere flytta en tur. Og med det, tusen takk for at du så på, og hvis du har lyst til å høre episoderne med enten Erik eller Rolf, så ligger dem på YouTube-kanalen vår, Gympodden. Ha det! Ha det! Ha det.